Ja, president, mitt kors alltid å komme etter Korsberg, og han cirka dobbelt som meg, så derfor denne ventingen med metallstolen på hvert innlegg. President, saksordfører har redegjort for direktivets innhold. Jeg velger å ikke si så mye mer om det. Vi går for direktivet uten mer enn å konstatere at dette er nødvendige regelendringer for å møte de teknologiske den teknologiske konvergens som gjør seg gjeldende. Så er det jo det med den teknologiske konvergensen, at den gjør seg ikke gjeldende bare på teknologien, men den gjør seg også da gjeldende i innholdet. Altså som teknologien flyter sammen, så vil også grensene mellom de forskjellige typer produsert innhold endre seg. Og mange av de forslagene vi står inne på, eller som vi har kommet opp med, er i virkeligheten speilbilder av det på litt forskjellige måter. Hvis man ser på forslagene om politisk TV-reklame og forslaget om reklame og produktplassering for legemidler som er godkjent for salg i butikk, så er de to forslagene eksempler nettopp på dette. Det er blir vanskelig håndterbart, rett og slett, å se når man snakker om TV og når man snakker om andre medier. Når er noe TV, og no, eller for å si sånn, når blir VG-nett i virkeligheten TV-sending? Levende bilder er levende bilder, hva enten de kommer i den ene eller den andre sammenhengen, og forskjellen mellom disse flatene, synes vi, blir veldig kunstig å håndtere når det gjelder disse to forslagene. Særlig gjelder det TV-reklame for salg i butikk. Når det gjelder den politiske TV-reklamen, så er jo det en sak som er mer enn moden for endring. Der er jo realiteten at vi har en kjennelse fra Menneskerettighetsdomstolen mot oss i forhold til at dette er i strid med ytringsfriheten. Det er, synes jeg, en pinlig sak, og det forbudet burde nå vært opphevet etter at vi ser at de virkemidlene som ble satt inn sist, nemlig at det var frikanalen som skulle ivareta dette behovet, at det i realiteten pulveriseres, og at regjeringen nå selv også, det støtter vi gjerne, kutter støtten til frikanalen. Et annet punkt der vi har et annet standpunkt enn regjeringen, det gjelder utlevering av fødselsdator til NRK. Der er vi meget skeptiske. Først og fremst fordi dette strider imot et grunnleggende prinsipp i regelverkene rundt dette, som Datatilsynet riktig presiserer, nemlig at når man innhenter denne type opplysninger til et register, ja, så skal man ikke gi det videre til annen bruk. Og det er det som legges opp til her. Og Datatilsynet har jo uttalt seg meget skeptisk til dette, eller gått imot dette. Det som gjør dette ytterligere problematisk er jo også at leverandørene påpeker fra sin side at kvaliteten i deres egne registre er litt så som så. De har ikke hatt behov for å kartlegge dette så forferdelig nøye, annet enn å holde orden på abonnementene sine. Mens det som NRK åpenbart skal bruke dette til, nemlig å finne ut hvem som har TV og som ikke betaler lisens, det fordrer jo en annen, skal jeg si, type notoritet over tallene, eller rettssikkerhet, eller for å danne det best mulig rettssikkerhetsgrunnlaget i denne sammenhengen. Et neste punkt jeg vil kommentere dreier seg om det som er forslag 4 fra Fremskrittspartiet Høyre, nemlig Stortinget ber regjeringen utrede spørsmål om betalingsfastsettelse ved formidlingsplikt. Vi har jo en sak som verserer i disse dager om akkurat det spørsmålet, og jeg vil nok hevde at dette er et tema man bør gå litt dypere inn i for å se hvordan mekanismene nå fungerer i forhold til betalingsfastsettelsen. Det er jo et regelverk som i og for seg ligger der,
Men spørsmålet er vel om vi i lys av den rettssaken som nå går, når den blir tilbakelagt, om det ikke ville være klokt å se litt nærmere på om man har noen klarere retningslinjer for hvordan dette skal håndteres.